møte. Kan ikke gå litt tidligere i dag, da. Så kan jeg utsette arbeidet til morgen. Du skjønner, klokka 8 snart så Family Guy begynner. Spurte du meg akkurat om du kunne få gå tidligere, så du kunne komme hjem og se på Family Guy? Er det sånn jeg forstår? Ja, det er sånn jeg forstår det. Family Guy består ikke annet enn bare dumme, usakelige, sammensatte dumme viser som ikke henger noen ting på greit med historien i helt tatt. Det er bare usakelig, det kommer sånn. Plutselig så snakker han om, et familieproblem, sant, og et eller annet dritt, og så kommer plutselig, ja, men dette her minner meg om den gangen de prøvde å kvitte seg med påsketuristene på Geilo. Det er, vet du, hvis den vemod jeg sier det jeg nå skal si. Det har vært et frisk pust på alle mulige måter. Men nå må du dessverre gå. Hvordan? Nei, de fleste pleier å gå rett hjem etter å ha vært en tur på pole først. Men i ditt tilfelle så burde nok du ha vært på pole først.